Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Alan Wake's American Nightmare. La oss fortsette. Vi skal bort her og ha noe nå, tydeligvis. Jeg hadde vært mye mer komfortabel hvis jeg hadde hatt en bil. Egentlig, jeg liker ikke å gå rundt på sånne steder som der uten å... Holy fucking baba! Holy fuck meg. Fuck, fuck. Ha det bra. Ja, plutselig veldig litt liv. Fy faen, det er bra at han hadde god kondis der, ass. Og selvfølgelig så går lyset ut her. Kom og løp, ass. Fuck. Ja, kom her da. Bitch. That is right, asshole. You dead. Ok, så skal vi sikkert bort i det huset her også da. Veldig creepy. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det en gang, jeg. Vet du, da var det en page-sak her borte. Så, oi, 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 helvete! The enemy tears itself in two to avoid the hated light. Okay. It becomes weaker, but more numerous. Such as the arithmetic. Ja vel! Tough. Fuck! Det var en ny type fiende, ja. Jeg har aldri sett før. Det er et eller annet her borte jeg må ha. Ha det jeg først, ja. Manuskript. Page. Ja, jeg kan godt lese den. The reality we take for granted is softer, more adaptable than we think. Under correct conditions, you can reshape it. Turn it into almost anything you want. When it happens, almost nobody notices. It's not that we forget, it's that after the change, there's nothing to remember. Only those who have been directly touched by the powers that can shift reality are aware of the changes. Many are driven mad by it. Others can cope. I'm one of those people. And I know how to wield that power to rewrite reality. He has powers. Dude, Luis. Okay, det er et eller annet her vi trenger også. Okay. Gun ammo, carbine rifle. Really firepower. Ja, gjør vi det? Hva er det du prøver å si nå? At det kommer jævlig masse fiender nå etter hvert? The man has found the battery, but it is empty. It will need to be recharged. Battery. Talk to him about recharging a battery. Okay. På veien tilbake nå. Så kommer det til å skje shit. Tipper jeg. Det er det jeg er redd for nå, hvis jeg plutselig hører noe trinn bak meg eller noe sånt nå. Det hadde ikke vært greit. Det er noe av det verste jeg vet når det kommer til skrekkfilmer og skrekkspill, når du hører en sånn der sprinting bak deg. Jeg kan se en skrekkfilm rett før jeg legger meg, men akkurat det synes jeg er litt spooky. Det må jeg si. Jeg tror det er kjappere å gå her, faktisk. Eller ammunisjon. Jeg skal bare hente litt ammunisjon først, jeg. Før jeg prater med hun igjen. Før hun har en... en tale av et svar. Som hun skal gi meg nå, sikkert. Jeg trenger denne batteren charged. No problem. Her går du. Thanks. Ja, det gikk fort. Selvfølgelig, jeg kan prate med hun. Go to oilfield to rewrite reality. Listen, I don't know what's gonna happen exactly when I do this. My memory's a little hazy. I don't even know what that means. All I'm saying is you don't want to come anywhere near the oilfield, all right? This thing could get out of hand. In the middle of highly flammable materials. Great. I'll do my best to contain it. Just,
please don't turn out to be some kind of crazy terrorist guy, okay? Okay, I'm gonna go now. Wish me luck. Wait a sec, I want to ask you about something first. What did you mean with that my memories are a little hazy thing? I had a pretty rough time coming here. It was like being caught in a tsunami. I blacked out for a while. It's hard to explain. There's a barrier of sorts that I had to break through. I was lucky to make it here with my wits as intact as they are. So you might have brain damage, you're about to do great things with a magic piece of paper, and you came here from another dimension? No, I'm from New York. I was just visiting another dimension. Oh, yeah, okay. My bad. Og der var du ferdig. Ok, så vi har litt liv borti her. Ja, det er jo selvfølgelig denne lysgreia her. Vi har jo fullt liv, så det er jo greit. Men da får vi også checkpoint. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg kan ta en av de bilene som er her. Det gir absolutt ikke noe mening. Men hvordan er det jeg kan få tilgang til kartet her? Jeg vil gjerne se om det er. Det er sikkert et eller annet bortover der, men jeg gidder jo ikke å gå bort dit på egen hånd. Men jeg håpet jo på at jeg kunne ta den bilen her, eller en av de i hvert fall. Lysa står jo på, for faen. Pump action. Nei, jeg tror faktisk jeg skal holde meg til... Jeg tror faktisk jeg skal holde meg til rifla, ja. Åh. We can dodge attacks. Pressing shift. Ja, stemmer. But I don't need that shit. I got this. Ok. I'm an Alan Wake pro. Hva er såpass, ja? Kom igjen, da. Bring it, bro. You're dead. Revolver. Nei. Synes den SMG-en funket veldig bra, ja. Tror jeg går riktig vei. Opp her et eller annet sted. Ja, men som sagt, jeg har ikke peiling på hva det der arcade-greiene er for noe. Jeg vurderer å teste det ut da. Bare for å se. What it is. Carbon rifle, jeg har ikke brukt den enda. Se her, ja. Her er det party. Ja, gjør det annet sånn, ja. Men da, nå kan jeg skyte dem en gang da. Det er litt dumt for dem da. Men bra for meg. Dere er flere, men dere tåler fortsatt jævlig lite, da. Og dere løper bare rundt med A. Jeg skjønner ikke helt hvorfor dere gjør det, men... Igjen, jeg skal ikke klage. clear or... Åja, så vi skal bare... Holde ut her til ikke det er noen flere fiender, da, eller? Skal jeg skyte de? What? Check manuscript. The wheel was in place, the oil was flowing, the battery was attached, the lights were blinking, the CD was playing in the boombox. Ok, så vi må gjøre alt det her da. The wheel was in place, the oil was flowing, the wheel was in place? Så her er det tre ting som vi har nødt til å... Please CD... Jeg redder ikke med at jeg må gjøre alle riktige tingene etter hverandre, så jeg kan jo bare... Jeg må kanskje gjøre det. Et eller annet her borte også. Sånn. Nå spammer... Alle tre ting har skjedd nå. Jeg gjør ikke i samme rekkefølge, men jeg regner ikke med at det teller litt. Å, ja vel! Ok, ja.
Kanskje fordeler å en mute, ja. Da sier jeg, da klarte vi å unnslippe det. Vi sprengte litt shit, og... fuck. Ja da, her er det party. Party, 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 party! Fuck off! Vi skal ikke ha lodd. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Dæven. Det var close. Der ja. Skjera dudes! Test og triffer da. Er det en svær fyr han som kommer? Det er det. En svær fyr. That's a big boy! Som der var etter to skudd. Samme som de andre. Oh fuck. Du er kanskje svær fyr også? Ja. Are you good, baby? I need you to tell me what you know about him. The guy who looks like me. He... There was a party in one of the rooms. It was pretty wild. I'm not sure which room it was in. You didn't attend? No, I wasn't there. But it got way out of hand. Anyway, I heard that he went to the diner and there was a fight there or something. Maybe you could find out more from there. I got some keys that you could maybe use. You just happen to have the keys, huh? Fine. I'll take a look. Stay here. Like hell. I'm getting out of here as soon as you leave so I could close up this place and go home. Emma, you really want to stay here in the light. Yeah, thanks for the advice, but I'm not sticking around. Just go already, okay? Are you okay? I guess. Thanks for the help. Were those the... what do you call them? The Taken? What are they? It's complicated. Short version, the darkness can take people over. That's why I had to destroy the oil derrick. Otherwise, they would have overrun the place. Wow, I didn't think you'd actually do it. I mean, I didn't think it'd work. That's crazy. Let me just try one more time at the risk of sounding like a broken record. It's bad out there. I don't want you hurt. You should stay put. Yeah, well, you turn this place into an inferno, run around shooting things up and play some kind of weird games with your psycho evil twin. Don't get me wrong, you're nice for a weirdo. I'm impressed as hell by all of this, but enough is enough. I seriously just want to get out of here, okay? Greit. Hun var ikke nødvendig å diskutere med, i hvert fall. Det er helt sikkert. Ok, explore the diner. Kan jeg få lov til å ta en bil nå? Ja, nå skal vi bort dit, ja. Så vi skulle bort dit etter hvert, men... Det står en bil der i lys i tillegg også, men jeg får vel sikkert at jeg kan bruke de. Den da. Den bilen har jeg ikke testet ut. Nei, den er... Jeg tror ikke... Jeg har gått forbi den, men... Ja, hvorfor ikke? Fuck! Det er så moro å kjøre i det spillet her også. Det er nok det tidlig på spillet, så de vil ikke at jeg skal... Den er litt overpowered, det er det. Det er egentlig nesten bare å lyse nok på fiendene, og så bare kjøre de ned, og så er de dæve egentlig. Det er ikke noe... Det er ikke noe mer enn det. A poltergeist. Its existence is one of rage and hostility, and its very presence turns ordinary objects into deadly projectiles. Så det er det jeg skal... Shit! Holy fuck. Holy shit. Ja. Fuck deg, ass. Asshole. Litt ammunition, thank you. Pluss et manuskript som ligger på steinen her borte. Helt tilfeldig. The strands of webbing glistened in the beam of my flashlight, fine, almost ethereal. They were fresh and right in my path. I held my breath and waited, ear straining. Nothing. I moved on, concentrating on the task at hand. Just get what I was looking for, then leave. That's all I keep telling myself. For a moment, I actually thought it might be as simple as that. Then, I heard too many legs skittering across the ground. Skittering? Ew. Det høres ut som sånn der...
Ja. Nei, jeg skjønte med en gang hva han mente, og det hørtes ikke kult ut. Rett og slett. Ok, kan jeg kjøre den bilen her da? Nei. Hvis jeg skyter opp vindua og så bare klatrer inn og hotwirer bilen liksom, kan jeg gjøre det? Så her, ja. Koselig diner det her. Traces of violence. A callous midnight snack. A room key left carelessly behind. The man recognizes the enemy's handiwork. Yes, he recognizes it. Hotel rooms. Satellite and now this? That place might be involved. It might. Room key acquired. Det er vel ikke noe mer her inne da. Kan sjekke for sikkerhets skyld. Kanskje det er et manuskript eller et eller annet. Kjøkkenet. Nei. Akkurat. Explore the motel rooms. Så det er vel helt tilbake hos henne her, tipper jeg. Hvis jeg bare kunne tatt den bilen her bort dit nå, så hadde det vært supert. Men nei da. Der står det en bil. Åh, det var en tøff bil da. Kan jeg heller ikke ta den? Og det var en politi... Er det en politibil? Fan, jeg trodde det var en jækla tøff bil av noe slag. Neida, får ikke lov til å ta den der. Jævlig rart altså. Bilen bare står rundt her og ikke blir brukt. Det er dårlig altså. Jeg må føle at jeg kikker bak meg hele tiden, jeg nå. Og det er et manuskript der, ja. Another... Ok. Det var en creepy lyd. Mr. is a twisted copy of me. Powerful and dangerous. But I know I can fight him. I don't think anybody else can. They don't understand what he is. What he represents, or that all the horrible things he does here are almost insignificant compared to what he will unleash on Earth given the chance. But I've survived the dark place, and it has taught me things. How to cope, how to stay sane when the world goes crazy. He's two steps ahead of me, but I can find him, and I believe I can stop him. Du tror det, ja? Oi. Emma Sloan was a believer in a great many things. Most of which were entirely fallacious. Oh, nei. Ah, shit. Ja. Sloan, an innocent victim of his dark half. More collateral damage in the ongoing war. God damn it. Damned by forces beyond her control. Assholes! Killed her! Son of a bitch! Nei, men vi hadde jo en greie, og så kommer dere og ødelegger. Shit. Dammit, hvorfor ikke du hørte? Ja, vi skulle ha kjørt av gårde, det er faen ikke kødd. Neida, det skulle vi ikke gjøre. Det var vi for gode for. Vi skulle bare, neida, jeg bare stenger kjappa, det... Skal bare hjem. Ok, her... Hvem? Åja, uff da. Dressed in clothes that bore the name of a local observatory. A slim lead, but solid enough. It stirs something deep in his mind. He knows where to go now. Yeah. Åh, jeg tok rekt i rommet en gang, eller? The observatory, hot on the heels of the herald of darkness, the champion of light forges on to see the stars.
Ja, det var det stedet. Da skal vi gå videre til Red Tooth Observatory. A place for a man to witness the magnificence of the universe. But such insights are not what the champion of light is looking for. He has come to find a weapon. Skal jeg endelig få lov til å kjøre bil? Faen, han går ut av bilen. Fuck meg. Jeg får ikke lov til å kjøre bil enda, ass. Dammit. Ja, ja. Åh, det har vært tøft å kunne kjøre en sånn en. Fuckings brambil. Oh. Ok, akkurat dit til det. Ha det. Ja vel. Det er koselig. Skal jeg gå denne veien, eller skal jeg gå... Kan heller ikke kjøre den bilen her, tydeligvis. Fy faen, ass. Hva er det som er inne her, da? Nothing. Ok. Da, jeg vet som sagt ikke hvilken vei jeg skal gå, om det er opp her eller den andre veien. Jeg går her, ja. I will go this way. Hello. Some bad boys. But I got him. Det tar liv. Åja. Ja, men det går bra. Jeg trenger ikke det akkurat nå. Her er det tydeligvis et manuskript. Siden det er... ja, siden det er sånne spørsmålstegn her. I've carried a flashlight and a gun for so long that I feel naked without either. It's all too often that I need them. The darkness protects the taken. Shadows crawl over their forms like living things, protecting them from harm. Blows that would injure or kill a human outright mean nothing to them as long as the darkness persists. But light makes them vulnerable. Light burns the shadows away. The darkness that drives them is still in them, but now they're vulnerable. Flashlight and gun. Sometimes it feels they're all I have left. Han er ikke Alan Wake uten det, tydeligvis. Det er jo nesten litt sant også. Skal vi se, hva er det som er bak her? Nei, eller stakk. Submachine gun ammo, det har jeg tydeligvis fulgt av. Fortsette oppover her da. The fuck var det? Er det et eller annet som følger meg eller? Enda en bil som ikke jeg kan kjøre. Kult. Jeg vet du, også... Ja, nå har jeg bare samlet opp en så langt, tror jeg. Unlock combat shotgun, 40 manuscripts required, 40. Hvordan i helvete skulle jeg klart å samle 40 når jeg... Tror jeg bare har... Ja, det er ikke mange jeg har i hvert fall. Jeg vet ikke nøyaktig hvor mange det er, men... Enda en rifle som jeg tok ammo til nå, tipper jeg. Bort ved her er et manuskript. Kommer ikke til å prøve å få tak i alle manuskriptene, altså det er bare når jeg først ser det, så skaffer jeg det litt så godt. Jeg tror det er faktisk på toppen her et eller annet sted. Somewhere up here. Der, ja. Aha! The spiders aren't really the work of the enemy. They're a side effect. A part of the dark place's less significant fauna that has managed to slip through the opening I made when I arrived.
less an animal than an idea that has assumed the form of an animal. Makes them no less dangerous, but at least they're a little easier to deal with. The darkness doesn't protect them like the Taken, and thus they can be destroyed by either light or bullets right away. Ja vel. Ok, jeg tror vi skal ta avslutt her, folkens, og så fortsetter vi i neste del. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Alan Wake's American Nightmare på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.